Teatret har i 25 år siden 1989 arbejdet med festuger i Holstebro. Og hvilke principper er det, der ligger i den måde, I arbejder med festuerne på, og hvordan kan man forestille sig, at nogle af de principper, så at sige, kan videreføres eller overføres til andre byer? For mig var det en stor udfordring at prøve at tolke konkret, materielt, teatermæssigt dette begrebet. Hvad er fest? Hvordan kan man skabe en fests fornemmelse, situation og oplevelse i en hel by? Hvordan kunne man inddrage alle det jeg betragter de skjulte kulturkjerner som et lokalsamfund og en større by består av? Hvad er disse kulturkjerner? Det er alle de miljøer som her produserer noe, skaper noe, har en meget spesifikk aktivitet med et formål. En skole, et slakteri, en fabrikk, et museum, en musikkskole. Det vil si, enhver av dem har sine verdier, sine mål, en form for teknisk viten, noen bestemte relasjoner, og alt dette er det som en antropolog ville kalle et mikrokultur. Så kunne vi synliggjøre alle disse utallige mikrokulturer, samtidig binde dem sammen gjennom et tema. For meg dette var veldig viktig at dette tema var til stede. Jeg vil komme tilbake til det. Og da kunne Odin-teatret bygge både disse forbindelser, disse synapser, og også rammen nettopp takket være det temaet. Det var på den måten at den andre festuke, som da ble det virkelig tenkt. Og jeg må si at det som gjorde det mulig, var Nils Høylund. Nils Høylund var på den tid lederen av noe som heter Kulturfonden. Et fond som vekket en del diskusjon, fordi han støttet tanken om et samarbeid mellom profesjonelle kunstnere og såkalte amatører. Det var nettopp det som for Odin-teatret har vært en av de sider av deres aktivitet. Den ene er kunstisk forestillinger som har en bestemt preg og kvalitet, mens det kulturelle er for meg den måten man gjenoppliver forbindelser mellom forskjellige mennesker og miljøer. Dette med hvordan det vanlige blir rystet, de vanlige situasjoner, vanlige relasjoner blir rystet, satt i en ny sammenheng, merkverdiggjort det. Og denne merkverdiggjøring gjør at man opplever dem på nytt, og samtidig med en form både for under og stolte. Jeg snakker om kisten til han. Så jeg sa til kisten, her har vi 450 000, du kan gjøre hva du vil. Jeg hadde gitt henne som sted for forestillingen en lille sjø som er utenfor byen. Hun så det sånn, men så hun ble overraskende og fruktbart. Sa nei, denne sjø er ikke inspirerende for meg. Jeg vil ha det på en stor parkeringsplass på en supermarked. Og det plasserte hun hele det sceniske sammenheng til en forestilling som var til en hel uke, døgnet rundt. Det var veldig viktig for oss at forestillingen, altså denne festuke, ikke følger de vanlige festivaltider. Det vil si, klokken 8 går man i teater og ser en rekke forestillinger, konserter, utstillinger. Nei, altså teatret, det vil si det som gjør at virkeligheten blir opplevet på en helt annen måte, så skulle være døgnet rundt. Vi kunne lage for eksempel nattlige parader med stille musikk. Det var nesten ingen som så det. Det var kun de mennesker som ikke kunne sove, taxisjåfører, noen mennesker som hadde nattarbeid, som plutselig møtte
i deres by en slags magiske figurer, spøkelser. Det var på den måten var veldig viktig for oss at innbyggerne i byen opplevde deres eget habitat. Ja, magi, hva er magi? Magi er en forvandling av det daglige sammenheng, og som du ikke lenger er i stand til å smake, til å se, til å oppleve. Så det har vært prinsippene. Som et bryllup langt vekk, og så med hester, med slags vill bryllup, med alle disse unge mennesker til hest, og alt dette med feiring, med slagsmål på grunn av drukking, og da brukes alle disse sportsforeninger med. Og så langsomt begynner det inn gamle veteraner i gamle uniformer og marsjerer forbi, og deretter begynner å komme en moderne jeep, og soldater, tanks, og alt blir til helt ekstraordinært. Det finnes ingenting som er mer teatralsk enn alt dette. Og når alt dette er forbi, så dukker opp som vi hadde gravet ned, ca. 20 hoder av små barn som begynner å synge en salm. Man ser kun disse hoder, og så ser man 2 par så langt ifra som kommer frem. Og de har det er en familie, og når de nærmer seg, så ser man det er antagelig en far, en mor med 2 barn. Og de går med en koffert, og man fatter ikke om de er de flyttinger, ellers er de bare 2 familier som kommer og spiser piknik inn i skoven. Og så oppdager man at den ene er blond, og den andre er mørk. Og så de setter seg blant alle disse syngende hoder på avstand, uten å ha den minste forbindelse med hverandre. Og så hver av dem åpner denne kofferten, og det er bare mat og flasker, og så de spiser. Det var for eksempel en forestilling som vi inndro forskjellige, det vi kaller kulturkjenner, i byen, i forskjellige institusjoner. Det er vanskelig, jeg vil si det som er utrolig besværlig, og som forutsetter ved å lage det vanskelig å lage en feststykke er at du skal ha skuespillere på din teater, så også er instruktører som har ideer, og som kan gå til de over 100 forskjellige institusjoner i byen, komme med der, følge med dem, sørge for å motivere dem. Fordi det er klart, når du er en politimann, så er du kun interessert i å gjøre det som er det viktigste, og forsvare retten, ikke sant? Så hvis du kommer og sier, man kunne for eksempel ha alle politifolk med deres motorsykler komme med sirenen helt opp til taket til en supermarked på et bestemt tidspunkt, når når de ankommer med sirenen, slukker sirenen og ser kanskje en ballettpike som begynner å danse. Ja, du skal overbevise politifolk, alt dette. Det er klart, det har tatt Odin 47 år til å etablere veldig sterke, jeg vil si respekt. Mens for meg, festen har veldig mye med det som karnevalen var i gamle dager, at for en uke en rekke ting som er utenkelig. At politiets koret går og besøker en flytningsleir eller innvandringshus, og koret synger, og disse innvandrere fra 20 forskjellige land begynner å svare med den første setning av et eventyr av Andersen. Det er sånne ting. Det er helt utenkelig. Det utenkelig på en måte er det som kjennetegner feststykke. Det er klart, det er besværlig stort arbeid å tenke det utenkelige